Vi skal forsøke å finne en liten gullgruve som inne på området til Posadaen. Så det skal ikke være så langt unna. Den er naturligvis nedlagt. Ganske riktig. Der lå den, det var bare noen få minutter å gå. Gangen var mørk, men velbygd. Det eneste lyset jeg hadde var fra videokameraet. Men man kunne se at det hadde vært belysning her. Men som det var nå, så var det alt for mørkt, så jeg snudde og bega meg ut mot lyset igjen. Rett bortenfor busstasjonen ligger Praça Tiradentes, oppkalt etter opprørshelten. Og i nærheten av der finnes en annen gruve, Mina de Chicorei. Her følges alle sikkerhetsforskrifter. Chicorei var en stammehøvding fra Kongo som het Galanga. Omtrent 1740 ble han og mesteparten av stammen hans tatt til fange og solgt som slav. Under overfarten til Brasil la de portugisiske slavehandlerne merke til hvor autoritær han var og gav ham kallenavnet Chicorei, kong Frans omtrent. Han havnet til slutt i Ouro Preto, hvor han slavet i gruvene her. Ved å gjemme gullstøv på kroppen og i håret, klarte han til slutt å kjøpe fri sin sønn, forteller legenden, og til sist seg selv. Ja, til slutt kjøpte han hele gruven og kunne dermed hjelpe andre slaver til å bli frie, ved siden av at han bygde en av kirkene i Ouro Preto, Santa Efigenia. Det finnes gruver overalt i Ouro Preto, ser det ut for. En annen ting som finnes overalt er kirker. Jeg har ikke tall på hvor mange kirker som finnes her, men det er mange. Men dessverre, alle kirkene er det forbudt å filme i, og vi klarte bare å snike oss til en titt, takket være restaureringsarbeidet. Og det samme gjelder for museer her ved Escola de Minas, gruveskolen, hvor det er et museum for gruvedrift og mineralogi, men ingen filming. Og på andre siden av Praça Tiradentes ligger Museo de Inconfidencia. Men kunst og kunsthåndverkere vrimler det av, og de kan man filme. Casa de Artes, eller Kunstens Hus, ble startet i 2008 av Tuca Perma, en kunstner som selv begynte med å selge sine skulpturer på gata. Det finnes mer enn 800 kunstnere og kunsthåndverkere i Ouro Preto, sier Tuca. Og Casa de Artes er ment å være en plass for alle de som ikke kommer inn på etablerte gallerier, eller som ikke lager ting som finnes i alle butikker i Ouro Preto. Her finnes alt, fra kirkekunst til malerier i ulike stilarter. Etter busstasjonen på vei mot sentrum finner vi huset til Associação dos Artesãos i Ouro Preto. Foreningen for kunsthåndverkerne i Ouro Preto. Og det er også absolutt verdt et besøk. Ikke langt unna Praça Tiradentes i sentrum finner vi Feira de Artesanato. Kunsthåndverksmarkedet, som bugner av suvenirer som ikke er made in China, men feito en Ouro Preto, laget i Ouro Preto. Det var så
interessante que é feito. Mas tem coisas que a gente compra e não é feito no lugar, né? Mas isso aqui é de verdade, é real. Mesteparten av det man finner her laget i Pedra de Sabão, eller Kleberstein. Eieren av Fabrica Toninho Pedra de Sabão, et verksted som produserer mye av det man ser på markedet og ellers, ønsket oss velkommen inn og lot oss få filme. Men la oss dra til jernbanestasjonen i Ouro Preto. Mens vi venter på toget, så kan vi se en modell av jernbanelinje som går mellom Ouro Preto og Mariana, en by som ligger 18 kilometer unna. We ask all passengers and visitors not to cross the tracks and not to pass the yellow line on the platform. Og der kommer toget. Dessverre var det ikke damplokomotivet som vi også har, men et diesellokomotiv. Men vi fornøyer oss med det. Dette er altså en museumsjernbane. Vognene er gamle og vakre. Og teknikken er enkel, men effektiv. Så bærer det av gårde. Konduktøren kommer og forklarer hvor utsikten er bra og ber oss være forsiktige med å stikke hodet ut av vinduet. Gjennomsnittsfarten er på 18 kilometer i timen, så det vil ta oss en time å komme fram. Høydeforskjellen mellom Ouro Preto, hvor stasjonen ligger på ca. 1100 meter over havet, og Mariana, er på flere hundre meter. Mariana neste, plattform på høyre side. Takk for turen og velkommen tilbake.